Ja, då vill jag önska välkommen till dagens tale. Och idag så är det friluftsgudstjänste. Jag ska få med fina höstfargan. Jag har haft en väldigt fin höst i år. Det har varit väldigt fin höst med varma dagar. Lite kalla nätter, men det har varit varma dagar och väldigt fina dagar. Vi har haft en fin höstferie. Jag tänkte att vi skulle läsa idag i Matteus evangeliet. Vi ska se lite på dessa här bergprekningen. Det är ofta som så är det gjort liksom Jesus säger att vi som kristna, och så när du blir frälst och du blir kristen, så vill du möta, ja, du vill möta motstånd i världen, och det är ju för att världen ligger i det onda, slik som det står. Och Jesus sitt budskap, det är ju helt ofta helt motsatt i forhold til det budskapet som blir forkynt her i verden. Så skal jeg lese nå i Matteus evangeliet i kapittel 5. Skal vi se hva Jesus sier der. Da Jesus så folkemengden, gikk han opp i fjellet. Der satte han seg, og disiplene samlet seg om ham. Han tok til ordet og lærte dem, salige er de som er fattige i seg selv, for himmelriket er deres. Salige er de som sørger, for de skal trøstes. Salige er de tålsomme, for de skal arve jorden. Salige er de som hungrer og tørster etter rettferdigheten, for de skal mettes. Salige er de barmhjertige, for de skal få barmhjertighet. Salige er de rene av hjerte, for de skal se Gud. Salige er de som skaper fred, for de skal kalles Guds barn. Salige er de som blir forfulgt for rettferdighets skyld, for himmelriket er deres. Ja, salige er dere når de for min skyld håner og forfølger dere, lyver på dere og snakker vondt om dere på alle vis. Gled og fryd dere, for stor er den lønn dere har i himmelen. Slik forfulgte de også profetene før dere. Så der ser vi det at slik som Jesus ble hånet og forfulgt og løget på. Det var jo mange som løy om Jesus. Og slik vil også vi kristne bli behandlet. Og det skjer jo også i deler av verden, så blir de jo forfulgt og slik. Men etter hvert så vil det også komme til Norge. Og hvis vi står fast på Guds ord, så vil vi få forfølgelse også her i Norge. Men da er det jo ofte slik at det fører til vekkelse. Og så det er ikke noe vi skal frykte, sier Jesus, men han sier gled og frydere, for stor er den lønn dere har i himmelen. Så jeg tror nok det at vi som kristne som står fast ved Guds ord, som ikke forvrenger evangeliet for å gjøre mennesker til lags, jeg tror at vi vil møte mer motstand. Det finnes jo mange som er en del av som forvrenger evangeliet og forandrer på det for å gjøre mennesker til lag. Men det er jo ikke det som er vår oppgave. Vår oppgave som kristne er å forkynne Guds ord slik som det står. For det er jo evig og uforanderlig. Og det har alltid vært det samme. Så
Og det var egentlig det jeg ville si i dag. Og jeg takker for at du tok deg tid til å høre på denne talen her. Og Gud velsigne dere alle sammen.